vi må snakke. Men først så må jeg ha nespray. Det vet jeg ikke om jeg får til, fordi den ligger inne. Jeg får ikke tak i nesprayen min. Never mind, vi må snakke. Jeg skal flytte. Det er leilighet kjøpt, og... Eller den er jo ikke kjøpt enda. Altså, den blir jo kjøpt ved overtakelse, men den er kjøpt, basically, fordi... Ja. Hele denne prosessen her har gått så utrolig, utrolig fort, at jeg på en måte... Jeg har prøvd så godt jeg kan å ta dere med på den, men alt har bare flydd. Alt har vært sånn... Og jeg tror det er kanskje en måneds tid, litt pluss pluss, siden vi begynte å se på et nytt sted å bo. Jeg har seriøst prøvd å dokumentere så godt som jeg bare kan, uten at det blir rart. Fordi jeg har jo egentlig lyst til å bare ta dere med på alle visninger og alt sånn. Noen av de har jeg dratt på rett etter jobb, og andre har liksom vært sånn, du er alene med megler, og da kan ikke jeg gå rundt med et kamera og være sånn, dette stua, denne vi tenker å kjøpe. Men jeg skal i hvert fall vise dere bilder fra Finn.no, og ta dere med gjennom hele prosessen, fordi det har vært nok å ta tak i og smøre hendene sine med, holdt jeg på å si. Jeg fant et skikkelig... Eller altså, ja, starten er jo på en måte veldig, veldig lenge siden, for jeg har alltid hatt på varsler på Finn.no som varsler meg om boliger som kommer ut her og her og her. Jeg vet ikke, jeg tror jeg har laget på en måte unnskyldninger i mitt eget hode for hvorfor jeg ikke skal kjøpe bolig. Fordi det virker så skummelt. Det er sånn, nå er jeg gjeldsslave liksom. Nå har jeg penger som skal ut hver eneste måned i så mange år, så uvirkelig mange år. Men samtidig så er det penger jeg betaler inn til meg selv for at jeg skal ha et sted å bo, og det er sånn man må se på det. Det kommer da helt randomly opp et boligvarsel om et oppussingsobjekt på et område som jeg har vært veldig interessert i. Sender jeg da det til samboeren min og sier at, se her, denne burde vi kjøpt. Og da ble jo han super duper duper gira og meldte oss på visning, og jeg tenkte bare, vet du hva? Det er greit, det er visning, kan jeg godt dra på. Jeg vet ikke hva jeg begir meg ut på akkurat nå, men visning kan jeg helt sikkert gå på. I dette her da, så har jeg da en dialog med mamma, der hun er sånn, du bør virkelig skaffe finansieringsbevis, og det burde du bare ordne, og det er jo egentlig helt greit å ha. Det er sånn at du sender inn dokumentasjon til banken på hvor mye du tjener, hvor mye du har spart opp, hva du kan stille med i egenkapital. Egenkapital er altså de pengene du har selv som du kan spytte inn i lånet. Så jeg... Løper da inn på nettbanken, søker finansieringsbevis, får alt det der på plass. Så kommer da den dagen der hvor den visningen er. Det øyeblikket jeg kom inn i, så skjønte jeg at det her går jo ikke an. Man er så nervøs på sin første visning, og jeg skjønner ikke hvorfor man er det. For man skal jo bare inn og se, liksom. Man skal bare gå rundt og titte. Ok, for å være helt ærlig, det er ganske kleint å gå rundt og titte, men samme det. Vi kommer da inn dit til et sted som lukter røyk. Det er skikkelig oppussingsobjekt, sånn som jeg så for meg. Noe jeg egentlig opprinnelig synes at var greit. Jeg har bare lyst til å vise dere bilder av hvordan det så ut der. Sånn her så det da altså ut. Stua, den som hadde bodd der før, hadde revet ned veggen uten å sette opp en dekke til liksom restene av liksom det som syns av at veggen hadde vært der. Målet vårt var jo å rive den ene veggen inn til kjøkkenet og få en åpen kjøkkenløsning. Det ble revet rett fra hverandre, for der var det en bærende konstruksjon, som da betyr at vi ikke kan rive veggen uten at det kan være fare for at hele bygget raser, rett og slett. Fortsatte å gå rundt og titte og så videre, og så kom vi inn på badet. Det så sånn her ut. Og det ser faktisk mye større ut enn det der. Det badet er mindre enn det vi har nå. Var det sånn at du satt, altså satt du deg på do, så satt du helt oppe i veggen, liksom. Så det var litt sånn... Det var litt uaktuelt, egentlig. Og da var det game over for meg. Da var jeg sånn, nei. Samtidig den kvelden da, så er da denne prosessen av en eller annen grunn helt i gang, uten at jeg egentlig liksom fikk med at den var i gang, tror jeg. Så vi sitter da og følger med, og så bestemmer jeg meg da plutselig helt tilfeldig for å sjekke liksom, er det noe kanskje i Nordre Follo? Fordi jeg har tenkt litt på Sofiemyr, jeg har tenkt litt sånn, nå sier jeg navnene på de stedene fordi at jeg ikke har tenkt å flytte dit. Eneste sted jeg... ikke ville til så veldig mye, var Kolbotn. Men der var det en toetasjes leilighet, og når du hører toetasjes leilighet, så blir du sånn, to etasjer, ja, det har vi lyst på. Og soverommene var nede, stua var oppe, bildene var super fancy-smancy, her har du bildene av stua. Og så var det veldig fint, veldig lite bad. Det er det rareste, altså det føltes som du gikk i en sånn, på et skip når du skal til lugaren din, når du skulle inn i den leiligheten. Det var kjemperart. Men det var liksom noe inni der som føltes ikke helt som det satt sammen, fordi oppe var det veldig moderne. Så kom trappa var på en måte stor og mørk. Og så kom du ned til disse to rommene, og der var viben bare helt rar. Og jeg er veldig sånn, nå kommer jeg og er sånn spiritual, men jeg er veldig sånn på vibes da.
Så jeg følte på en måte ikke at det var helt riktig. Og når jeg kom inn på det rommet her, da var det bare noe som bare, nei, nei. Og da var vi ferdig. Så jeg tror vi dro kanskje etter, jeg tror vi var der kanskje sammenhengen i 5 minutter før vi dro fra den leiligheten. Så bestemte vi oss for å dra på en visning på et rekkehus i Sofiemyr. Grunnen til det er fordi at det er alltid veldig interessant å se på hva du får på forskjellige steder. Når jeg var der, så var det, altså jeg var klar til å by, liksom. Jeg var sånn, det her er seriøst drømmeplassen. Det er kjempefint her, den mest fantastiske layouten. Jeg hadde tenkt å lage kontor oppe her. Det var 3 etasjer da, så første etasjen var kjøkkenet, spisestue, bad og et lite soverom. Og der kunne vi revet veggen bak badet og gjort en kjempestort bad. Altså, vi kunne gått rett ut, og så kunne Bambi tisse. Andre etasje var stue, 2 soverom. Soverom i øverste etasje, og der hvor jeg hadde lyst til å lage kontor. Og så kom jeg hjem, fikk tenkt litt, og bare, jeg vil jo egentlig nærmere sentrum. Jeg har jo ikke lyst til å være her ute, jeg. Fordi jeg tror min største frykt med det rekkehuset, og den største negative siden var hvor ensom jeg hadde blitt. Jeg vet fra før av hvor sliten jeg er når jeg kommer fra jobb. Og jeg tror at jeg hadde blitt sittende mye alene i det veldig store huset. Helt mutters alene. Jeg hadde vært med Bambi selvfølgelig da, men jeg tror liksom ikke at det, grunnen til at jeg vil nærmere sentrum, er fordi at jeg vil at det skal være lettere å sosialisere meg. Lettere at jeg tenker at, jeg kan dra til byen, sette meg på bussen i 10 minutter i stedet for 45 på en måte. Eller en halvtime med T-banen, så er det 10 minutter med T-banen. Så jeg vil litt nærmere sentrum. Og det jeg da fant ut etter det her, var da hvor lurt det var og dra på masse visninger før jeg det hele tatt hadde tenkt å kjøpe noe. Altså, dra og se på masse steder før man har noen peiling i det hele tatt. For det det resulterte i var at jeg kunne sette meg ned og skrive en liste med de konkrete tingene jeg hadde lyst på. Og da fikk jeg zooma inn på hva det egentlig var jeg så etter. Jeg skal dele den lista med dere nå. En av de tingene jeg har mest lyst på er åpen stue og kjøkkenløsning. Der jeg bor nå, så har jeg en vegg mellom stua der folk spiser og kjøkkenet. Og hvis jeg står og lager mat, så kan jeg ikke se de jeg har på besøk. Jeg kan ikke prate med de. Jeg har veldig lyst til å kunne se gjestene mine når jeg lager mat til de, og stå og prate med de. Og ikke minst at det er plass til å lage mat sammen med venner. Jeg har et stort bad. Det var jeg nok ikke klar over at var en requirement i det hele tatt før jeg var på den første visningen. Jeg var 2 soverom, det var jeg veldig klar over hele veien, fordi jeg har lyst på et kontor, og kontor/gjesterom, eller et sted jeg kan trekke meg tilbake igjen, for jeg er et menneske som trenger veldig mye space. Det er viktig at det er lov med dyr, jeg har jo Bambi. Jeg skjønte også etter hvert at det var leiligheter der ute som ikke hadde balkong og terrasse. Det er veldig viktig for meg, jeg elsker å sitte ute, det er min favorittting med der jeg bor nå. Jeg vil at det skal være mye lys, jeg vil at det skal være nært byen, og nært der jeg bor nå, så en mellomting hadde vært veldig, veldig, veldig fint. Jeg vil ha plass til en stor garderobe, om det er langs veggen, eller om det er et walk-in closet, har ingenting å si. Og jeg vil ikke at det skal være høyere enn 3. etasje, fordi jeg vet hvor sliten jeg er etter jobb, og jeg tar ikke heis. Jeg er kjemperedd for heiser i gamle bygg, så det nekter jeg. Nå tror jeg at denne videoen blir veldig lang, så jeg er nødt til å snart runde av. Det er i hvert fall prosessen før vi nærmer oss veldig, veldig, veldig. Og jeg må bare si at det her har gått så sinnssykt fort. For det veldig mange ikke vet, som jeg nå kan dele med dere som ikke har kjøpt deres første bolig før, er det at du melder deg på visning. Ofte så er det den samme uka. Ofte så er det enten dagen etter, eller dagen etter der igjen, at det er budrunde. Så det vil da si at du ser et sted. Du kan gå til det, du føler at du ikke har sett det godt nok. Og så må du bestemme deg dagen etter på om du har lyst til å bruke flere millioner kroner på det her. Og det er jo helt, sinnssykt å tenke på. Og jeg kjenner at jeg er utrolig stresset på hva jeg har bundet meg opp til. Altså, jeg er en person som er veldig glad i å ha mye penger. Sitte med mye penger. Jeg skal fortelle dere alt om leiligheten vi faktisk har kjøpt i neste videoen, så jeg håper at du er gira på å se på det. Fremover nå så er det så mye spennende som skjer. Vi skal pusse opp masse. Jeg skal ikke leke hjem, liksom. Jeg skal ha det hjemmet som jeg vil ha det. Og jeg bare gleder meg så utrolig til å flytte til noe stort, og ikke minst flytte bort fra området jeg har bodd hele livet mitt, som har tatt meg gjennom så mye sorg, så mye glede også, men veldig, veldig mye tunge følelser. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig til å savne det stedet der. Ikke stedet, men akkurat leiligheten min. Og selvfølgelig så kommer jeg til å savne mamma
og bestemor og onkelen min og broren min og tanta mi og alle som bor i det området her. Altså, jeg har jo 1, 2, 3, 4, 5, 6 husstander rundt meg nå med familie. Jeg håper du likte denne videoen her. Gjerne gi en tommel opp hvis du gjorde det. Kommenter under om du har lært noe nytt i denne videoen her. Fordi jeg har lært så vilt mye, og jeg vet fortsatt sikkert 1/3 av alt det drit som kommer til å skje fremover. Men jeg er utrolig, utrolig spent. Tusen takk for at du så på, og så ses vi i neste video, der hvor jeg fortsetter å fortelle historien om det her.